Nåde være med dere, og fred fra Gud vår far, og Herren Jesus Kristus. Hallo folkens, og hjertelig velkommen til nyeste episode av... Nåde være med dere, og fred fra Gud vår far, og Herren Jesus Kristus. Hallo folkens, og velkommen til episode 5 av... Live! Alive? Vi er kommet til episode 5, spilt inn som alle andre episoder i stuen til herr og fru Genius. Her er Annie. Si hei, vink Annie! Vink mer! Stor bøy! Det er veldig bra! Yes, det er episode 5 av Alive, og vi skal ha andakt fra Tor i dag. Og vi skal også til og med, vi skal få ny vlogg fra en del av taget fra ungdomsarbeidet. Men først så begynner vi med det vi pleier å begynne med. Vi begynner med en bønn. Kjære Gud, jeg ber om at du fortsetter å passe på oss, og at du hjelper oss til å slappe av så mye som mulig i påskeferien, og at vi skal få lov å være trygge sammen og ha det bra, og at vi skal få lov å kunne fokusere litt på hva påsken faktisk handler om, selv i disse vanskelige tidene her. Så ber jeg om at vi skal komme tilbake til det vanlige livet på så bra som mulig måte, og at det skal ta den tiden det tar, men at det går så fort som er mulig, og at det er trygt. Amen! Yes, det er påske, det er kjær torsdag i dag. Jeg håper dere har vært med på alt det som har skjedd så langt i påsken med Alive, og kanskje med andre ting. I Alive så hadde vi grillen kristen i går. Vi hadde... Hva mer har vi gjort nå i påsken? Det er rebusløp, det skal jeg komme mer tilbake til. Vi har spilt Minecraft, vi har Churchcraft, hvor en hel høy med folk holder på å bygge kirker i Minecraft, og det er veldig gøy. Det er noe som, det er nasjonalt, i hvert fall ganske stort, og det er det masse folk som er med å bygge kirker via live med på Discord-serveren vår. Hvis ikke du er med der, bli med i Discord-serveren. Jeg ble ringt i går av min lillebror Patrick, som kjeftet på meg fordi jeg ikke spiller Minecraft på PC og ikke kan være med. Jeg vil herved si beklager, men jeg kommer ikke til å begynne å spille på PC. Så kos dere med det. Og det skal ha mer i morgen klokken 6 er det Bispedømme-show, og på søndag klokken 7. Klokken 7 så er det bingo med Ingvild, og vi har resten av masse som skjer. Og en av de tingene som foregår nå i Alive, det er at vi har laget, eller ikke vi, ikke jeg, noen andre i Alive, har laget rebusløp. Hvor man da går rundt på øyen og løser rebus. Og det har da blant annet Martine gjort, og hun tok med seg familien og vlogget selvfølgelig. Så her er Martines rebusløsningsvlogg. Hvor er vi nå? Rebus! Og hvor er vi på vei? På stor! Å ja da, skal vi vinne? Ja! Det var akkurat det ideelle rebusværet, var det det, mamma? Men vi har med motor oppe. Ja da, dette her er saken. Ikke hold under rebusen. Vi skal ikke ha noe ødelagte biler her, skal vi det? Nei. Hva synes den i walkie-bilen da? Nei, det går veldig bra her. Kort leser den. Litt sånn. Ja, vi skal gå ut i regnet, så jeg gjør den vanskelig jobben. Jeg har bolig til oss med litt snacks. Vi skal være klar for å dreie igjen til rebusen. Selvfølgelig. Dette her, vi går all in. Vi må tørke vinduet. Oh shit, mann. Ja, vedlikehold på Opel vår, lille Opel vår, steike, mann. Da var post 3 funnet, og vi satt kursen videre mot post 4. Er det god stemning? Veldig. Er det god stemning? Så grå de. Å, det er det jeg liker å høre. Det viktige med disse er å holde blodsukker oppe. Det sier i hvert fall helsepersonalen siden av meg. Og bak meg. Vi er på studiet, vi kan ikke sånt. Nei. Vi er direkte fra rebusløping. Jeg ble sendt av gårde alene. Fordi de andre var ikke kledd for å gå i skøven. Men vi er maks folk. Vi kommer i kjølstøvler. Oi! Vi kommer i kjølstøvler. Og ikke vanntett jakke. Og vi skal finne denne posten. Her er vi litt usikre på sted. Men det får bli som det blir. Vi skal i hvert fall. Vi skal finne den til slutt, men det lover ikke godt for å si det slik. Det var litt mye skau her. Og blaut, og hele pakko. Det var ikke helt som det skulle være, men det stopper ikke.
Strussam-trioen, som nå har blitt solo. Siden de andre ikke har ville maks opp, men altså... Jeg skulle nok ikke hele veien opp. Men, altså, seriøst, anbefaler alle sammen å ta seg en tur på den rebusen. For det er mye gøy å finne på familien. Nå, i de slike tider, så er det bare å komme seg ut i skaven og leite. For se hvor dårlig trent jeg går, for vi får en annen buss den første bakken. Det kan ikke være meningen som går så langt opp. Da var posten funnet etter et jakkebytte, fordi Vilmark Martine hadde ikke på seg vanntatt jakke. Heller vannabsorberende jakke. Så nå har vi vannfrastøtende, avstøtende, frastøtende, i hvert fall. Posten er funnet. Vi måtte ha en liten tur i skaven. Her var det så godt på is. Her var det så sleipt at det var rett før jeg gikk på trynet. Og da hadde jo det blitt jordskjell over hele Askøya, det er dødt i bakken. Men det er jo fint, jeg hadde funnet. Nå må jeg bare krype meg tilbake til bilen. Det er jo bare oppoverbakke det, men det er jo fint. Vi trenger mosjonen. Og hvis du tenker nå at du vil gå rebusløp, så gjør det. Og du har ingen unnskyldninger. Altså, jeg opererte tåen min for noen uker siden jeg går rebusløp. Jeg har ikke unnskyldninger, du bare går på rebusløp. Men vi skal vinne da, selvfølgelig, så du trenger jo. Så liksom, bare vet det, vi må vinne, vi skal vinne. Det er mottoet. Og så ha det gøy da, selvfølgelig. Vi skal ha det gøy, men... planen er å vinne også, halloween uken. Men vi har det gøy, og vi gosser oss felt nå. Så nå setter vi kursen videre om post 5. Jeg tror det er post 5. Jeg vet ikke. Nå er vi over halvveis faktisk. Og vi har gjort det ganske bra. En liten bom, men den tok vi hensynligvis fort inn igjen. Og nå er vi på en litt sånn uhyggelig vei, kan man si. Så Opel har kjørt seg, men det er jo fint en fordel da med å ha en god kjenning i Asken. Her får du perfekt om alle stedene vi besøker. Ja, hun kan litt av klart. Ikke sant? Hun kan litt historie, vet du. Så noen ser på Norge rundt. Vi er Askøy på rundt. Og Askøy rundt. Ja. Hva sa du? Hæ? Nei, det er så veldig koselig. Jeg gråder i koselig. Jeg gråder i Grænlegge. Åh, det er grænlegge. Får ikke kregge jo her. Nei. Ja, da lakker ikke til fant. Nei. Åh, kjære folk, jeg lakker ikke til fant. Kjære folk. Jeg gir deg noe. Vi har steril med oss i bilen. Så da er det postnummer 6. Du skal ikke uroa sjåføren. Nei, her får vi det. Her kan du kjøre inn. Nei, det har ikke vi lov til. Fordi at det er hester her. Ja, men trenger ikke en regel da. Det er kriminell for denne påsketuren. Ja, vi må prøve like rart. Vi må gå et stykke igjen. Hvor stykke? Ja, du har jo takke, snacks. Jeg kan skri opp en. Jeg må holde ut til dere. Ja, det... Mamma er ikke så god å være med. Hun har sin her i hodet. Men da setter vi turen. Vi setter kursen. Da er vi klart å gå. Da har vi tatt 7 av 9 poster så langt, og nå har jeg vært så nord som det går med å komme, kanskje? Yes! Så vi har jo hatt litt av biltur og litt sånn sightseeing på Askøy, og fått litt fakta fra selvås Jakobsen. Hun kan jo alt om alle, holdt på å si, alt om alt. Så vi har fått lært litt av det, så det er jo en lærerik tur. Og jeg har lest at det er 2 vinnere, så vi tar ene premien. Og så er det en av dere som andre, så det er bare å komme seg ut på rebusløp. Ja. Ja, det er gøy. Ja. Nå trenger dere galt, så ikke spør meg. Nei, så det er bare å komme seg ut på rebusløp. Her er det for hele familien. Yes. Og det er viktig å holde seg dehydrert. Du skal ikke være dehydrert. Du skal være hydrert. Nei, hva skal det være? Det er viktig å ikke bli dehydrert. Det er viktig å ikke bli dehydrert på tur. Så da har alle med seg noe på friskene. Det er cola og Pepsi og en ramløs og hele bakken. Så da sier vi skål! Da var alle postene funnet, og bokstavgåten er løst. Så må de hjem og svare på quizene og gjøre bildeoppgavene. Og så er vi klar til å svare på, sant? Yes! Og skal vi vinne? Yes! Og ja da!
Men det er to premier, så vi vinner, så vinner noen av dere, om det er sant? Ja da. Det er planen. Ja da. Så det gjelder vi å svare på quizzen, og så nyte kvelden. Takk for oss. Takk for en fin stund. Takk for en hyggelig quiz. Ja, så snakkes vi igjen snart. Hei da! Veldig bra, Martine og familien Åland. Dere er veldig flinke. Vi er alle veldig imponert. Skulle gjerne vært ute og gjort det selv, men jeg er for lat. Nå skal vi videre til å få andakt, og da er det Thor som skal snakke om Gud og Jesus og sånn. Så Thor, vær så god. Løft blikket. Løft blikket. Løft nå blikket da! Det var noe som fotballtreneren min innprentet i oss. Jeg, glad i ball som jeg var, syntes det var vanskelig å ta øynene ifra den. Men etter hvert så forstod jeg at en viktig egenskap på banen, det var å ha syn for hvor mine medspillere var. Senere så har jeg skjønt at en av de vakreste egenskapene et menneske kan ha, det er å se sitt medmenneske. Altså ha et løftet blikk for de rundt seg. I denne tøffe og spesielle tiden som vi nå står i, så håper jeg at du kan treffe sanne mennesker. Og at vi kan være sanne mennesker mot de rundt oss. Noen som har et løftet blikk og som ser våre medmennesker. I konfirmasjonstiden så prøvde presten å få oss til å løfte blikket opp mot Gud. Men jeg skjønte ikke hvorfor jeg skulle trenge det. Det var først noen år senere i en mørk tid at jeg fikk oppleve hvilken rikdom det var å løfte blikket mot Gud og søke ham. Da forstod jeg hvorfor kong David, rik og mektig som han var, likevel kunne oppleve tider der han uttrykte: «Jeg løfter mine øyne opp mot fjellet. Hvor skal min hjelp komme fra? Jo, min hjelp den kommer fra Herren, himmels og jordens skaper.» Å løfte blikket mot Gud, det er å vende tankene mot ham. Det er som Paulus sier i Kolosserne. Å la sinnet være vendt mot det som er der oppe, ikke mot det som er på jorden. Har vi så noen forbilder på dette? Jesus gikk jo hele tiden opp i fjellet for å be. David skrev sanger og tekster til Gud. Maria, Martas søster, satte seg ned for å lytte til Guds ord og være med Jesus. Og selvfølgelig mange, mange flere. Altså det er litt kult at det siste Jesus bruker tiden sin på før han blir arrestert, det er å be sammen med disiplene. Han løftet blikket før han selv ble løftet opp på korset for oss. Det var sånn han forberedte seg. Jeg har en daglig bønnestund, der jeg takker for gode ting, ber for ting som er vanskelig, forteller Gud om dagen min og det som ligger for. For noen er det jo helt merkelig med bønnestund. Og kanskje du også synes det. Jeg tror likevel at om du forsøker å ha en sånn daglig bønnestund, der du løfter blikket opp og legger ditt liv fram for Gud, så tror jeg du vil oppleve at det virkelig er verdt din tid. For hvem er vel mer verdt vår tid enn vår skaper? Løft blikket og søk ham. Tusen takk, Thor. Vi skal alle prøve fokus på å løfte blikket. Godt sagt. Da er det slutten av dagens Alive-episode. Det er fortsatt påske, så det er fortsatt masse å gjøre. Kos dere der dere er. Dere er nok hjemme, antar jeg. Spill brettspill, spill PC-spill. Snakk med folk, se på TV, les bøker, ta dere en joggetur, bare ikke i grupper større enn 5, og i overmorgen, på lørdag, så kommer det en ny episode av Alive, eller en Alive-video, hva vi skal kalle det, men den er litt spesiell, for vi har laget en, skal vi kalle det, en påskenattsmarkering, og det er noe som... Det var en idé som dukte opp, som var veldig kul, som vi har gjort. Så håper dere da vil skrive i kalenderen at lørdag kveld så
så kommer det da en spesiell påskenattsversjon av Alive, eller en påskenattsvideo for Alive, eller hva du skal kalle det. Så da ses vi da, og så skal vi fortsette med Alive på vanlig vis, selv etter påskeferien. Så jeg håper dere har det bra der dere er, og heng med oss, send meldinger, ring til de du vil ringe til. For vi er fortsatt en familie, selv om vi skal være sammen akkurat. Det var det for i dag, og vi snakkes neste gang. Gå i fred, tjen Herren, med glede.